Leksjon 1. Jeg har noen venner som kommer på besøk neste måned. Anna, jeg har noen venner som kommer på besøk neste måned. Det er spennende. Hvor er vennene dine fra? De er fra forskjellige land rundt om i verden. Det er fantastisk å ha venner med forskjellig bakgrunn. Ja, jeg gleder meg til å vise dem rundt og tilbringe tid sammen. Har du planlagt aktiviteter eller steder å besøke? Jeg tenker på å ta dem med til noen populære turistattraksjoner i byen vår. Det er en god idé. De får oppleve den lokale kulturen. Jeg vil også introdusere dem for våre favorittrestauranter og kaféer. De vil sette pris på å prøve forskjellige typer mat. Absolutt. Mat er en fin måte å koble til å dele erfaringer. Har vennene dine noen spesifikke interesser eller preferanser? Ja, jeg har spurt dem om deres preferanser for å gjøre besøket hyggelig. Det er hensynsfullt av deg, John. De vil sette pris på omtenksomhet. Jeg vil at de skal ha en minneverdig tid under besøket. Jeg er sikker på at de vil få en fantastisk opplevelse med deg som deres guide. Takk, Anna. Jeg gleder meg til å skape nye minner sammen. Det er alltid spesielt å tilbringe tid med venner, spesielt fra forskjellige deler av verden. Jeg er enig, Anna. Det er en mulighet til å lære, vokse og styrke forbindelsene våre. Kos deg med forberedelsene, John. Jeg håper dere alle har en fantastisk tid. Takk, Anna. Jeg skal sørge for å vise dem det beste av hva byen vår har å tilby. Jeg er sikker på at de vil verne om øyeblikkene og sette pris på gjestfriheten din. Jeg er takknemlig for vennskapet deres og sjansen til å skape varige minner. Vennskap kjenner ingen grenser. Ha en fantastisk tid med vennene dine, John. Takk, Anna. Jeg skal sørge for at det blir et minneverdig besøk for oss alle. Leksjon 2. Jeg pleide å være rotete da jeg var liten. Anna, jeg pleide å være rotete da jeg var liten. Virkelig? Hvordan så? Fortell meg mer. Jeg ville la lekene mine være spredt overalt. Det høres ut som en typisk barnas oppførsel. Ja, foreldrene mine ville alltid be meg om å rydde opp i rommet mitt. Synes du det var vanskelig å holde ting organisert? Ja, jeg slet med å holde orden på ting den gangen. Det er vanlig at barna er rotete når de utforsker og leker. Jeg antar at jeg var mer interessert i å spille enn å rydde opp. Det er forståelig. Leketid er viktig for barn. Etter hvert som jeg ble eldre, lærte jeg viktigheten av å være organisert. Det er flott at du utviklet den ferdigheten over tid. Ja, å være organisert hjelper meg å holde meg fokusert og effektiv nå. Det er en verdifull ferdighet å ha i mange aspekter av livet. Absolutt. Det har gjort en positiv forskjell for meg. Har du funnet noen strategier som fungerer bra for deg? Ja, jeg sørger for å ha utpekte steder for eiendelene mine. Det er en smart tilnærming. Det hjelper med å holde ting ryddig. Jeg prøver også å rydde opp etter meg selv mens jeg går videre. Det er en god vane å utvikle. Det sparer tid og krefter senere. Det gjør det,
og det gir meg også en følelse av ro og orden. Det er tilfredsstillende når ting er organisert, er det ikke? Definitivt. Det bidrar til å skape et hyggelig bomiljø. Jeg er glad du har lært å være mer organisert, John. Takk, Anna. Det har vært en positiv forandring i livet mitt. Det er aldri for sent å utvikle gode vaner. Absolutt, Anna. Jeg fortsetter å strebe etter forbedring. Jeg beundrer fremgangen din. Fortsett det gode arbeidet. Takk for oppmuntringen, Anna. Jeg setter pris på det. Du er velkommen, John. Husk at små skritt fører til store endringer. Jeg skal huske på det. Takk, Anna. Leksjon 3. Jeg hørte at du liker å holde deg i form nå. Anna, jeg hørte at du liker å holde deg i form nå. Ja, det stemmer. Jeg liker å ta vare på helsen min. Det er flott. Hva slags aktiviteter gjør du for å holde deg i form? Jeg løper og gjør noen styrketreningsøvelser. Løping er en god måte å forbedre kardiovaskulær kondisjon på. Det er også en fin måte å tømme tankene mine og lindre stress. Jeg kan forestille meg følelsen av frihet mens jeg løper. Det er forfriskende å være utendørs og få kontakt med naturen. Har du en favorittrute eller sti du kjører på? Jeg liker å løpe langs elvebredden i nærheten av stedet mitt. Det høres ut som en naturskjønn og fredelig rute. Det hjelper meg definitivt å slappe av og nyte omgivelsene. Hva med styrketreningsøvelsene dine? Noen spesifikke? Jeg gjør kroppsvektøvelser som armhevinger, knebøy og planker. Dette er effektive øvelser for å bygge styrke og tone muskler. Ja, de krever minimalt utstyr og kan gjøres hvor som helst. Det er praktisk. Du trenger ikke et treningsstudio for å holde deg i form. Nøyaktig. Jeg liker fleksibiliteten ved å trene hjemme eller utendørs. Det er inspirerende å se din dedikasjon til kondisjon, Anna. Takk, John. Det har blitt en viktig del av livsstilen min. Har du lagt merke til noen positive endringer siden du startet? Definitivt. Jeg har mer energi og føler meg sterkere generelt. Det er fantastisk. Det er utrolig hva vanlig trening kan gjøre. Det er sant. Å ta vare på kroppene våre er viktig for vårt velvære. Du er et godt eksempel, Anna. Fortsett det gode arbeidet. Takk, John. Jeg oppfordrer deg til å finne aktiviteter du liker også. Jeg vil definitivt huske på det. Din entusiasme er inspirerende. Jeg er glad for å høre det, John. La oss støtte hverandre på treningsreisene våre. Absolutt, Anna. Sammen kan vi nå helsemålene våre. Det er ånden, John. Her er en sunn og aktiv livsstil. Leksjon 4. Jeg hørte at du ikke pleier å bekymre deg for penger. Anna, jeg hørte at du ikke pleide å bekymre deg for penger. Ja, det er riktig. Jeg prøver å ikke stresse over det.
Det er imponerende. Hvordan klarer du å ikke bekymre deg? Jeg fokuserer på å være takknemlig for det jeg har i stedet. Det er en positiv tankegang å ha. Takknemlighet er viktig. Jeg tror at bekymring ikke løser problemet, så jeg prøver å holde meg rolig. Det er en klok tilnærming. Bekymring gir bare unødvendig stress. Nøyaktig. Jeg prioriterer å leve innenfor mine midler og være oppmerksom på utgiftene mine. Å leve innenfor dine midler er en god måte å opprettholde økonomisk stabilitet på. Jeg prøver også å spare penger og planlegge for fremtiden. Sparing er en smart vane. Det gir en følelse av sikkerhet. Ja, å ha en økonomisk pute gir trygghet. Har du noen tips for å administrere penger effektivt? Jeg setter et budsjett og sporer utgiftene mine for å holde meg oppdatert. Budsjettering er viktig for finansiell kontroll. Jeg unngår også impulsiv kjøp og prioriterer mine behov fremfor ønsker. Det er en disiplinert tilnærming. Det bidrar til å unngå unødvendige utgifter. Det tok tid å utvikle disse vanene, men de har tjent meg godt. Det er inspirerende å se ditt økonomiske ansvar, Anna. Takk, John. Det er en kontinuerlig læringsprosess. Jeg setter pris på perspektivet ditt. Det er noe jeg kan jobbe med også. Å utvikle et sunt forhold til penger er viktig for alle. Jeg er enig. Det handler om å finne balanse og være oppmerksom på valgene våre. Absolutt. John, penger skal ikke konsumere vår lykke. Kloke ord, Anna. Takk for at du delte innsikten din. Du er velkommen, John. La oss fortsette å prioritere trivselen vår fremfor bekymringer om penger. Jeg er med deg på det, Anna. Her er en bekymringsfri tankegang og økonomisk stabilitet. Skål for det, John. Måtte vi finne fred og tilfredshet i alle aspekter av livene våre. Leksjon 5. Jeg hørte at du er fra Argentina. Hei, Anna. Jeg hørte at du er fra Argentina. Ja, det stemmer. Jeg er opprinnelig fra Argentina. Det er fantastisk. Hvilken del av Argentina kommer du fra? Jeg er fra Buenos Aires, hovedstaden. Buenos Aires er kjent for sin livlige kultur, ikke sant? Ja, det er en by full av kunst, musikk og tangodans. Tangodans høres fascinerende ut. Har du noen gang prøvd det? Ja, jeg har tatt tangotimer tilbake i Argentina. Det er imponerende. Jeg vil gjerne se deg danse en dag. Kanskje jeg kan vise deg noen skritt en gang. Det ville vært fantastisk. Jeg er spent på å lære mer om kulturen din. Jeg vil gjerne dele mer om Argentina med deg. Hva er noen tradisjonelle argentinske retter du liker? Empanadas og asado er populære i Argentina. Empanadas høres deilig ut. Hva er de fylt med? Empanadas kan ha forskjellige fyllinger som kjøtt, ost eller grønnsaker. Jeg blir sulten bare av å tenke på det. Har du en favoritt?
Min favoritt den tradisjonelle kjøttfylte empanadaen. Jeg vil gjerne prøve en dag. Argentina kjent for sitt storfekjøtt, ikke sant? Ja, Argentina kjent for sitt høykvalitets storfekjøtt. Jeg kan forestille meg de appetittvekkende smakene. Det må være fantastisk. Det det definitivt. Grillkulturen sterk i Argentina. Det høres ut som et kjøttelskers paradis. Det det sikkert. Asado, eller grillmat, en elsket tradisjon. Jeg gleder meg til å utforske mer av Argentinas kultur og mat. Jeg glad du interessert, John. Det så mye å oppdage. Takk for at du delte et glimt av Argentina med meg, Anna. Du velkommen, John. Det en glede å dele arven min med deg. Jeg takknemlig for å ha deg som venn fra Argentina. På samme måte, John. Vennskap som bygger bro mellom kulturer spesielle. Absolutt, Anna. La oss fortsette å lære og feire forskjellene våre. Høres ut som en plan, John. Skål for vennskap og kulturell utforskning. Leksjon 6. Jeg hørte deg sjekke overskriftene hver dag. Anna, jeg hørte at du sjekket overskriftene hver dag. Ja, det riktig. Jeg liker å holde meg informert. Det en god vane. Hvilke kilder bruker du vanligvis? Jeg leser nyhetsnettsteder og følger pålitelige nyhetssteder. Det viktig å få informasjon fra pålitelige kilder. Absolutt. Jeg prioriterer nøyaktighet og troverdighet. Hvordan holder du deg oppdatert med de siste nyhetene? Jeg gjør det til et poeng å sjekke overskriftene om morgenen. Det en god måte å starte dagen informert på. Det hjelper meg å holde meg klar over hva som skjer i verden. Har du noen favorittnyhetsemner du følger? Jeg interessert i verdensnyheter, politikk og vitenskap. Dette forskjellige og viktige emner å bli informert om. Jeg tror at å holde meg informert hjelper meg å forstå verden bedre. Det flott å ha et bredt perspektiv på aktuelle saker. Ja, det lar meg delta i meningsfulle samtaler også. Det sant. Å være informert hjelper i diskusjoner og debatter. Det hjelper meg også å danne mine egne meninger basert på fakta. Det et viktig aspekt ved kritisk tenkning. Jeg enig. Det viktig å tenke kritisk på informasjonen vi bruker. Har du noen tips til noen som vil begynne å sjekke overskriftene regelmessig? Begynn med å finne anerkjente nyhetskilder som stemmer overens med dine interesser. Det et godt første skritt for å sikre pålitelig informasjon. Sett også av en bestemt tid til å lese overskriftene hver dag. Konsistens nøkkelen når du utvikler en vane. Ja, og husk å nærme deg nyhetene med et åpent sinn. Det en verdifull påminnelse, Anna. Takk for at du delte. Du velkommen, John. Hold deg nysgjerrig og informert. Det skal jeg, Anna. Her for å holde deg oppdatert og godt informert sammen. Skål for det, John. La oss fortsette å lære og vokse gjennom kunnskap. Leksjon 7.
Har du lagt merke til at bussene her er gamle og trege? Anna, har du lagt merke til at bussene her er gamle og trege? Ja, det har jeg. Det kan være frustrerende noen ganger. Det er sant. De langsomme bussene kan gjøre pendlingen lengre. Og de eldre bussene er heller ikke veldig komfortable. Det er en ulempe. Vi kan bruke mer moderne og effektive busser. Jeg er enig. Nyere busser vil gi en bedre opplevelse for passasjerene. Et annet problem er forurensningen forårsaket av disse gamle bussene. Ja, det er bekymringsfullt for miljøet og helsen vår. Vi bør oppmuntre til bruk av renere og grønnere transportalternativer. Absolutt. Å investere i miljøvennlige busser vil være gunstig. Det vil bidra til å redusere luftforurensning og forbedre luftkvaliteten. Og det vil bidra til en mer bærekraftig fremtid. Tror du det er noen planer om å oppdatere bussflåten? Jeg er ikke sikker, men det ville være verdt å se nærmere på. Kanskje vi kan øke bevisstheten om behovet for bedre busser. Det er en god idé. Vi kan starte samtaler og gå inn for endring. Hvert lille skritt teller mot et bedre transportsystem. Nøyaktig. La oss jobbe mot en mer effektiv og miljøvennlig løsning. Jeg er glad for at vi deler den samme bekymringen, Anna. Jeg også, John. Sammen kan vi utgjøre en forskjell. La oss holde samtalen gående og finne måter å få til positive endringer. Jeg er med deg på det, John. Vår innsats kan føre til en bedre fremtid for alle. Takk for at du diskuterte dette viktige emnet, Anna. Du er velkommen, John. Det er alltid godt å ha disse samtalene og ta grep. Dette er et grønnere og mer effektivt transportsystem. Skål for det, John. La oss få det til å skje. Leksjon 8. Har du hørt om den høye skatten på biler? Anna, har du hørt om den høye skatten på biler? Ja, det er ganske dyrt å eie en bil her. Det er uheldig. Påvirker den høye skatten mange mennesker? Ja, det gjør bileierskap mindre rimelig for mange. Jeg kan tenke meg at det er en byrde for folks økonomi. Det kan være, spesielt for de med lavere inntekt. Er det noen grunner til den høye bilavgiften? Det er ofte rettferdiggjort som en måte å redusere trafikkbelastning og forurensning. Jeg skjønner. De bruker det som et avskrekkende middel for å begrense bilbruken. Ja, det er rettet mot å fremme alternative transportformer. Er det noen insentiver for å oppmuntre til grønnere transportalternativer? Noen byer tilbyr insentiver for bruk av offentlig transport eller sykling. Det er et positivt skritt mot å redusere forurensning. Det er det, og det bidrar også til å lindre trafikkbelastning. Jeg antar at det er en avveining mellom bekvemmelighet og bærekraft. Ja, å finne en balanse er nøkkelen til et bedre transportsystem. Tror du den høye bilavgiften har vært effektiv? Det er vanskelig å si. Det avhenger av ulike faktorer. Det vil være interessant å se effekten på bilbruken. Definitivt.
Å undersøke effektene kan gi verdifull innsikt. Jeg håper skatteinntektene blir brukt til infrastrukturforbedringer. Det ville være ideelt å se konkrete fordeler av skatten. La oss holde oss informert og se om det er noen foreslåtte endringer. Avtalt. Det er viktig å være klar over enhver utvikling. Takk for at du diskuterer dette emnet, Anna. Det er innsiktsfullt. Du er velkommen, John. Det er alltid godt å utveksle perspektiver. Her er et transportsystem som er både bærekraftig og tilgjengelig. Skål for det, John. La oss fortsette å utforske måter å forbedre det på. Leksjon 9. Vet du hvor en bokhandel er? Anna, vet du hvor en bokhandel er? Ja, det er en rett nede i gaten. Takk, Anna. Jeg har hatt lyst til å kjøpe en ny bok. Du er velkommen, John. Kos deg med bokhandelen din. Vil gjøre det. Har du noen bokanbefalinger? Hvilken sjanger er du interessert i? Jeg liker mysterier og science fiction-bøker. I så fall anbefaler jeg å sjekke ut The Girl with the Dragon Tattoo av Stig Larsson og Dune av Frank Herbert. De høres spennende ut. Jeg skal lete etter dem. Takk, Anna. Du er velkommen, John. God lesing. Det samme til deg, Anna. Ha en fantastisk dag. Du også, John. Ta vare på og nyt bokhandelbesøket. Leksjon 10. Foretrekker du et stort kjæledyr eller et lite kjæledyr? Anna, foretrekker du et stort kjæledyr eller et lite kjæledyr, og hvorfor? Jeg foretrekker et lite kjæledyr fordi de er lettere å håndtere. Det gir mening. Små kjæledyr krever mindre plass. Ja, de kan være komfortable i leiligheter eller mindre hjem. Hva er noen eksempler på små kjæledyr du liker? Jeg liker katter og små hunder som chihuahuas eller pomeranians. Små hunder og katter kan være gode følgesvenner. De er også lettere å håndtere og ta vare på. Hva med deg, John? Foretrekker du store eller små kjæledyr? Jeg foretrekker faktisk store kjæledyr som labrador retrievers eller golden retrievers. Store hunder kan være veldig vennlige og flotte for utendørsaktiviteter. Ja, de kan være gode følgesvenner for eventyr. Store kjæledyr krever imidlertid mer plass og trening. Det er sant, og de kan trenge mer stell også. Det er interessant hvordan våre preferanser er forskjellige når det gjelder kjæledyr. Ja, det avhenger av vår livsstil og personlige preferanser. Til syvende og sist er det viktigste å gi kjærlighet og omsorg til kjæledyrene våre, uavhengig av størrelse. Absolutt. John, kjæledyr bringer glede og følgesvenn til livene våre. Takk for at du delte tankene dine, Anna. Du er velkommen, John. Det er alltid hyggelig å diskutere kjæledyr. Egentlig. Ha en fantastisk dag, Anna. Du også, John. Ta vare på og nyt tiden med kjæledyret ditt, uansett hvilken størrelse de måtte være. Lekse 11. Hvordan finner du universitetslivet så langt? Anna,
Hvordan har du det med universitetslivet så langt? Det har vært litt av en opplevelse, John. Hva med deg? Jeg nyter det også. Det er så mye å utforske og lære. Absolutt. Det faglige miljøet er stimulerende og utfordrende. Jeg er enig. Professorer er kunnskapsrike og lidenskapelige om fagene sine. Det er inspirerende å være omgitt av studenter som er motiverte og motiverte. Jeg har også blitt imponert over utvalget av fritidsaktiviteter som er tilgjengelige. Ja, å bli med i klubber og organisasjoner har tillatt meg å forfølge interessene mine. Det er en fin måte å møte nye mennesker og få livslange venner. Definitivt. Det sosiale aspektet ved universitetslivet er spennende og dynamisk. Har du møtt noen utfordringer med å tilpasse deg universitetslivet? Tidsstyring har vært litt utfordrende, men jeg lærer å prioritere. Jeg kan relatere. Å balansere kurs, oppgaver og personlig liv krever planlegging. Det er sant, men det er også en tid med personlig vekst og selvoppdagelse. Absolutt. Universitetet gir oss en plattform for å utforske våre lidenskaper og interesser. Og det forbereder oss på våre fremtidige karrierer og profesjonelle ambisjoner. Campusfasilitetene og ressursene er også imponerende. Biblioteket, laboratorier og studierom er avgjørende for vår akademiske suksess. Jeg setter pris på støttetjenestene som tilbys, som veiledning og karriererådgivning. De gir verdifull veiledning og hjelper oss med å navigere i universitetslivet. La oss ikke glemme de sosiale begivenhetene og campustradisjonene. De gir en følelse av moro og fellesskapsånd til universitetsopplevelsen vår. Alt i alt, universitetslivet er et unikt og minneverdig kapittel i livene våre. Absolutt. John, la oss omfavne enhver mulighet og få mest mulig ut av den. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Her er en tilfredsstillende og givende universitetsreise. Leksjon 12. Har du vurdert å få et boliglån? Anna, har du vurdert å få et boliglån? Ja, John. Jeg tenker på å kjøpe et hus og utforske boliglånsalternativer. Det er en stor beslutning. Har du undersøkt ulike typer boliglån? Jeg har. Det er pantelån med fast rente og justerbar rente å vurdere. Hva er forskjellen mellom de to? Et pantelån med fast rente har en jevn rente gjennom hele låneperioden, mens et pantelån med justerbar rente har en variabel rente som kan endres over tid. Interessant. Har du tenkt på forskuddsbetalingen? Ja, jeg sparer opp for en forskuddsbetaling, som er en prosentandel av boligens kjøpesum. Det er viktig å ha spart nok til en forskuddsbetaling for å sikre et boliglån. Absolutt. Långivere krever ofte en forskuddsbetaling for å kvalifisere for et boliglån. Har du sjekket kredittpoengene dine? Det påvirker boliglånsberettigelsen. Ja, jeg har overvåket kredittpoengene mine og jobbet med å forbedre den. Det er et godt skritt. En høyere kredittscore kan føre til bedre lånevilkår. Jeg vurderer også lånetiden. Det kan påvirke månedlige utbetalinger.
Kortere lånevilkår har generelt høyere månedlige utbetalinger, men lavere samlede rentekostnader. Lengre lånevilkår kan ha lavere månedlige utbetalinger, men høyere rentekostnader over tid. Har du begynt å sammenligne renter fra forskjellige långivere? Ja, jeg har undersøkt og fått tilbud fra forskjellige långivere for å finne konkurransedyktige priser. Det er viktig å shoppe rundt og sammenligne tilbud for å få det beste tilbudet. Definitivt. Jeg ønsker å finne et boliglån med gunstige vilkår og priser. Har du vurdert å bli forhåndsgodkjent for et boliglån? Ja, forhåndsgodkjenning kan gi meg en bedre idé om budsjettet mitt og gjøre boligkjøpsprosessen jevnere. Det er et klokt trekk. Forhåndsgodkjenning viser selgere at du er en seriøs kjøper. Jeg vil også ta hensyn til andre kostnader som eiendomsskatt og forsikring. Godt poeng. Disse utgiftene bør vurderes i den generelle overkommeligheten til eiendommen. Det er en omfattende prosess, men jeg er spent på muligheten for å eie et hjem. Jeg ønsker deg lykke til, Anna. Å kjøpe et hjem er en viktig milepæl. Takk, John. Jeg vil sørge for å vurdere alternativene mine nøye og ta en informert beslutning. Leksjon 13. Tror du foreldreveiledning er viktig for barn? Anna, tror du foreldreveiledning er viktig for barn? Absolutt. John. Foreldre spiller en avgjørende rolle i å veilede barna sine. Hva er noen områder der foreldreveiledning er nødvendig? Foreldre gir veiledning på områder som utdanning, verdier og livsferdigheter. Hvordan kan foreldre veilede barna sine i utdanning? De kan oppmuntre til å studere, gi ressurser og støtte sine akademiske mål. Og hva med læringsverdier? Foreldre kan innpode verdier som ærlighet, vennlighet og respekt gjennom sine handlinger og samtaler. Foreldre kan også veilede barna sine i å utvikle viktige livsferdigheter. Slik som Ferdigheter som kommunikasjon, problemløsning og beslutningstaking. Det er viktig for foreldre å være positive rollemodeller, ikke sant? Absolutt. Barn lærer ofte ved å observere foreldrenes oppførsel. Hva med å sette grenser og disiplin? Å sette passende grenser og konsekvent disiplin hjelper barn å forstå grenser og konsekvenser. Hvordan kan foreldre veilede barn i å ta gode valg? De kan hjelpe barn å forstå de potensielle resultatene av valgene deres og gi veiledning om å ta kloke beslutninger. Hva om foreldre er uenige om visse aspekter av veiledningen? Det er viktig for foreldre å ha åpne og respektfulle diskusjoner for å finne felles grunnlag. Hvilken rolle spiller kommunikasjon i foreldreveiledning? Leksjon 14. Har du noen gang tenkt på å reise til Nordpolen? Anna, har du noen gang tenkt på å reise til Nordpolen? Ja, John. Det er en fascinerende idé å utforske et så unikt reisemål. Hva tiltrekker deg til Nordpolen? Den uberørte skjønnheten i den arktiske regionen og sjansen til å være vitne til det polare miljøet. Det må være en utrolig opplevelse å se polarisen og dyrelivet på nært hold. Absolutt. Det arktiske dyrelivet, som isbjørn og sel,
er et syn å se. Hvor utfordrende tror du det ville være å nå Nordpolen? Det er et avsidesliggende og ekstremt sted, så det vil utvilsomt kreve nøye planlegging og forberedelse. Hvilken transportmåte vil du velge for reisen? Mest sannsynlig vil et isbryterskip eller en gødet ekspedisjon være det sikreste og mest praktiske alternativet. Det ville være fantastisk å seile gjennom det iskalde vannet og være vitne til det arktiske landskapet. Definitivt. De store isfjellene og frosne landskapene ville være en fotografs drøm. Jeg lurer på hvordan det ville være å oppleve det kontinuerlige dagslyset eller mørket i Arktis. Det ville være en unik følelse å være vitne til den polare dagen eller det polare nattfenomenet. Er det noen spesielle aktiviteter eller opplevelser du vil prøve mens du er på Nordpolen? Hundekjøring, isfiske, og kanskje til og med camping på isen ville være spennende opplevelser. Det høres ut som et eventyr for livet, men vi bør også vurdere miljøpåvirkningen. Absolutt. Bærekraftig reisepraksis og respekt for det skjøre arktiske økosystemet bør prioriteres. Er det noen sikkerhetstiltak eller hensyn vi bør huske på? Ja, å være godt utstyrt med riktige klær, navigasjonsverktøy og følge veiledning fra erfarne guider er avgjørende. Det er viktig å prioritere sikkerhet i et så ekstremt miljø. Definitivt. Værforholdene og potensielle farer krever forsiktighet og beredskap. Til tross for utfordringene, ville reise til Nordpolen gi uforglemmelige minner. Det ville være en reise en gang i livet som ville etterlate et varig inntrykk. La oss holde Nordpolen på reiselisten vår, Anna. Det er et eventyr verdt å forfølge. Absolutt. John. Å utforske Arktis, oppleve underverkene ville være en drøm som gikk i oppfyllelse. Leksjon 15. Har du noen gang opplevd et jordskjelv? Anna, har du noen gang opplevd et jordskjelv? Ja, John. Jeg har opplevd noen jordskjelv tidligere. Det må ha vært skremmende. Hvordan var det? Det er en skummel og foruroligende opplevelse når bakken begynner å riste. Hvordan kan vi være trygge under et jordskjelv? Det er viktig å slippe, dekke og holde på. Gå under et solid møbel og beskytt hodet og nakken. Hva skal vi gjøre etter at ristingen stopper? Etter at ristingen stopper, bør vi sjekke for skader og potensielle farer i omgivelsene våre. Er det noen tiltak vi kan ta for å forberede oss på et jordskjelv? Ja, vi bør ha et nødsett med nødvendigheter som mat, vann og lommelykt. Hva med å sikre tunge møbler og gjenstander i hjemmene våre? Å sikre dem for å forhindre at de faller under et jordskjelv er en god idé. Er det noen advarselstegn før et jordskjelv oppstår? Ikke alltid, men noen ganger kan dyr oppføre seg uvanlig, eller det kan være små skjelvinger, kjent som forhoggs. Hvordan måler forskere størrelsen på et jordskjelv? Forskere bruker Richterskalaen eller momentstørrelsesskalaen for å måle størrelsen på et jordskjelv. Kan jordskjelv forårsake andre farer? Ja, jordskjelv kan utløse tsunamier, ras og til og med sekundære effekter som branner.
Det er viktig å være forberedt og informert om jordskjelvsikkerhet. Absolutt. Å vite hva du skal gjøre kan redde liv og minimere skader. Hva kan vi gjøre for å støtte lokalsamfunn som er rammet av jordskjelv? Å donere til anerkjente organisasjoner eller frivillig arbeid kan bidra til å gi hjelp og lettelse til de som trenger det. Det er viktig å komme sammen og støtte hverandre i utfordrende tider. Definitivt. Enhet og motstandskraft er nøkkelen til å komme seg etter virkningene av jordskjelv. La oss holde oss informert og spre bevissthet om jordskjelvsikkerhet, Anna. Absolutt. John, beredskap og kunnskap kan utgjøre en stor forskjell i jordskjelvutsatte områder. Leksjon 16. Er ikke miggen irriterende? Anna, er ikke miggen irriterende? Ja, det kan være ganske plagsomt. Jeg blir alltid bitt av migg om sommeren. Jeg også. Bittene deres klør mye. Har du funnet noen effektive måter å avvise migg på? Å bruke miggavisende spray hjelper litt. Jeg bruker også miggnett når jeg sover. Det er en god idé å holde dem borte om natten. Jeg skulle ønske det var en måte å bli kvitt migg helt. Det ville være fint, men de er en naturlig del av økosystemet. Jeg antar at vi må finne måter å sameksistere med dem på. Definitivt. La oss fokusere på å minimere deres innvirkning. Jeg skal sørge for å holde omgivelsene rene og fjerne stillestående vann. Det er viktig fordi migg hekker i stående vann. Vi bør også bruke lange ermer og bukser for å beskytte oss selv. Godt poeng. Å dekke opp kan bidra til å redusere miggstikk. Til tross for irritasjonen, minner migg oss om å sette pris på insektmangfold. Det er sant. De har sin rolle i økosystemet. La oss være proaktive i å beskytte oss mot migg. Enig. Og la oss nyte naturen mens vi tar nødvendige forholdsregler. Takk for at du diskuterte dette, Anna. Det er godt å dele strategier. Du er velkommen, John. Sammen kan vi minimere irritasjonen av migg. Absolutt. Ha en flott dag, Anna. Du også, John. Ta vare på og hold deg miggfri. Leksjon 17. Jeg tror boken er på skrivebordet mitt. Anna, jeg tror boka ligger på skrivebordet mitt. Er du sikker? Har du sjekket der? Jeg har ikke sjekket ennå, men jeg husker at jeg la den ligge der. La oss gå og se om det faktisk er på skrivebordet ditt. God idé. La oss gå sammen og finne ut av det. Se, her er det. Boken ligger faktisk på skrivebordet ditt. Å, flott. Jeg er glad jeg fant den. Takk, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad vi fant den. Jeg setter pris på hjelpen din. Nå kan jeg fortsette å lese. Kos deg med lesingen, John. Gi meg beskjed hvis du trenger noe annet. Jeg vil. Takk igjen, Anna. Du er en god venn. Ikke noe problem, John. Jeg er alltid her for å hjelpe deg.
Jeg er heldig som har deg som venn. Ha en fantastisk dag. Du også, John. Ta vare på og nyt boken din. Leksjon 18. Jeg trenger bare en søvn. Anna, jeg trenger bare en søvn. Jeg forstår, John. Du må være sliten. Ja, jeg hadde en lang dag og kunne trenge litt hvile. Ta en lur hvis du kan. Det kan bidra til å forringe deg. Det høres ut som en god idé. Jeg skal finne et komfortabelt sted. Sørg for å sette en alarm hvis du har noen forpliktelser senere. Jeg vil ikke sove for mye. Takk, Anna. Ikke noe problem, John. Alle trenger hvile for å lade opp. Jeg setter pris på forståelsen din. Ha en flott dag, Anna. Du også, John. Nyt luen din og ta vare på deg selv. Takk, Anna. Ser deg senere. Farvel, John. Ta vare på og få litt god søvn. Leksjon 19. Jakken din ser fantastisk ut. Anna, jakken din ser fantastisk ut. Takk, John. Jeg liker det veldig godt også. Fargen og stilen passer deg perfekt. Jeg er glad du tror det. Det er en av favorittjakkene mine. Hvor fikk du den fra? Jeg vil kanskje skaffe meg en også. Jeg kjøpte den fra en lokal butikk i sentrum. Jeg må sjekke det ut. Det er et flott motevalg. Takk, John. Jeg setter pris på komplimentet. Du har en god sans for stil, Anna. Det betyr mye fra deg, John. Takk skal du ha. Du er velkommen, Anna. Fortsett å vippe jakken. Det vil jeg definitivt gjøre. Takk igjen, John. Når som helst, Anna. Ha en fantastisk dag. Du også, John. Ta vare på og vær fasjonabel. Vil gjøre det. Vi ses, Anna. Farvel, John. Ha en fantastisk dag. Leksjon 20. Vi har en veldig tidlig start i morgen. Anna, vi har en veldig tidlig start i morgen. Å, virkelig? Hvilken tid trenger vi å være oppe? Vi må våkne 5:00 for å ta flyet vårt. Det er ganske tidlig. Vi burde legge oss tidlig i kveld. Jeg er enig. Vi må få nok hvile for reisen. La oss sørge for å stille inn flere alarmer for å våkne i tide. God idé. Jeg vil ikke sove for mye og gå glipp av flyet. Vi bør også pakke koffertene våre i kveld for å spare tid om morgenen. Definitivt. La oss gjøre alt klart i kveld. Jeg lager en sjekkliste for å sikre at vi ikke glemmer noe. Det er smart. Det vil hjelpe oss å holde oss organisert. I morgen blir en lang dag, men det er verdt det. Jeg gleder meg til turen vår. Det blir et spennende eventyr. Jeg er enig. La oss få en god natts søvn og være klar for i morgen. Høres ut som en plan.
Ha en avslappende kveld, Anna. Du også, John. Sov godt og se deg om morgenen. Ser deg i morgen, Anna. Trygge reiser.